Lunka skjebe, det er livet det. Faren! Hoho, det er bare meg, gutter. Hoho, det er bare meg, Robin. Og godt nyttår. Ja, og på forhånd gratulerer med dagen til Hille Lyron i morgen. Yes, og takk for det gamle. Og inn med det nye. Jep, nyttår, blanke ark og fargeskifter til. Ja. Mm. Og med det kan vi bare humpe i gang. Jep. For jeg håper at det er ingen du ønsker et grått nyttår. Nei, ikke noen foreløpig. Ja. Carl sitter og ser på TV. Nils kommer med, ned fra andre etasje. Han har med Donald Blad. Carl sitter og ser på et program om Ingvar Bergman. Nils går på kjøkkenet og finner en dip salsa picante hot. Han tar en spiser fra den, men spytter den rett ut. Han henter potis og brus før han setter seg i stua og kommenterer det han leser i bladet. Ler høyt og hele pakka. Dette plager livet av Carl. Nils får vite at Bergman var den første som viste nakne pupper på TV. Han var den første som viste nakne pupper på kino. Å, var det det? Da ble han interessert. Yes. Og det ender med at Nils maser slik på Carl at han slår av TV-en, og da ringer telefonen. Det er faren til Carl som ringer. Han vil komme på besøk. Neste morgen snakker gjengen uten Carl om faren hans, Målfrid, forteller at han har reist ekstremt mye på krus. Senere vil Trine ha med Nils til å selge Røde Fjær som Røde Fjær-aksjon arrangerer. Pengene skal gå til folk med leddgikt. Og Nils sier noe motvillig ja til å være med på dette. Men bare fordi Trine tror at det blir ikke noe bip-bip på 3 måneder hvis han ikke joiner. Det ringer på, og faren til Carl kommer, og det er bare en mye eldre versjon av Carl. Altså, Nils Vogt spiller jo da selvfølgelig faren, med bart og et jævla rynkete tryne. Han måler Målfrid opp og ned, og syns at hun ikke er så aller verst. Han har med, slett ikke verst. Slett ikke verst. Han har med blomster. Han sjekker også ut Trine, som heller ikke er så aller verst. Ikke dårlig, ikke dårlig. Slett ikke dårlig. Han vil ha konjakk og tenner opp en sigar. Ja, og han drikker noe annet da. Ja, og patter på sigar. Sigvart, som han heter. Sigvart Reverud. Yes, spør om Carl har arvet hans potens. Og han har også arvet temperamentet til Sigvart. Nå vi får se når Sigvart klikker på Nils. Nei, nei, nei. Og senere spør Henry Nils når de er alene om hvordan faren til Carl var. Var han like snål som Carl? Nils, som er i andre etasje, klargjør seg for å selge Røde Fjær til aksjonen. Han planlegger å si at Harald V er deres høye beskytter. Men han lurer så fælt på hva V-en står for. Ja, det var gode navn før. Ja, sånn som han med de harde ballene. Ja. Den harballene heten. Ja, det sier han med de harde. Harballen blir hardkokte. Tøff. Å, ja. Ja, for hvis du kaller en konge for det, så vil du tenke på hva jeg vil kalle dronninger. Ja. Senere sitter Carl og faren på kjøkkenet, og her er det da 2 Nils Vogter inne i bildet, og her har vi snakket med hverandre om hvordan gjorde de dette på 90-tallet. Ja, jeg skjønner ikke hvordan de gjorde dette når de hadde publikum. Ja, det som jeg sier til deg, jeg tror at de har først spilt inn den rynkete Carl, og så har han gått og sminket seg, og så har de, eller tatt av sminken og det, og så har Nils spilt Carl da, altså at Nils Vogt har gått tilbake til å spille Carl. Ja. Men når det var det med publikum? Det vil jeg tro. Eller, hvem vet? Ja, det er liksom, hvordan løser dette?
Hvis det noen som vet det, så send oss en mail på bjerkeveien@nordremedia.no. Mm. Men uansett, faren til Carl snakker om at han vil be Trine og Målfrid om unnskyldning for hans oppførsel den første dagen, og faren vil finne på noe gøy. Han vil ikke bare sitte i huset til Carl. Og Carl spør om ikke ting blir litt for dyrt for han, og faren spøker om han er redd for arven. Å, redd for arven nå! Altså, det skal jeg si deg. Jeg skal love deg. Det blir ikke 5 øre igjen til deg. Neida, neida. Alt som er mitt tilfaller deg, både telefonregninger og 6 måneders ubetalt husleie. Yes. Og faren, han drar da. Han har dratt. Og gjengen uten Nils sitter og snakker om hvordan han var. Trine forteller at faren klappet Målfrid på rumpa. Og ned fra andre etasje kommer Nils. Han har sovet. Gamle grisen. Trine blir skint på Nils, for hun tror at han har vært ute og solgt røde fjær til aksjonen, og nå er hun skikkelig skuffet over Nils. Men Nils forteller at han har solgt alle fjærene til faren til Carl, for han tror at donna på krusanskolpa ville klede de utmerket. Ja. Så det er ja, koselig. Men her sier Målfrid at kona til far, til faren til Carl døde. Ja. Men var det da stemor, men var det en stemor eller noe sånt? For mora er jo med i Carl & Co. Ja, jeg tror bare at Tore roter litt. For at der får vi vite at faren har vært død i flere år. Ja, men det er jo noen år frem til da, liksom. Ja, nei, jeg vet ikke. Ja. Det... Samme faen, samme faen. Det er litt rot her. Det er noen plot holes. Ja. Så ringer Tore og spør. Ja, vi skal gjøre det. Mm, jeg tror ikke han blir så glad hvis han bare tar og styrer han. Nei, kanskje ikke. Og sånn type detaljer som det. Ja, uansett, skal vi gå til Skål og Seimen? Nei, ikke helt ennå. Men faen da? Har de røde fjærene noen funksjon, eller er det bare symbolsk at det er noen røde fjær? Jeg vet da faen, symbolsk. Jeg vet da faen, jeg. Eller, ja. Eller skal de bruke nålene til en spesiell ting, eller, ja. Aner ikke. Så... Ja, og så var det jo dette her, hvordan jeg hadde pakket de løst med Carl og Carl. Det skjønner jeg bare ikke. Det irriterer meg. Men i alle fall, da kan vi gå over på Seimann. Og min Seimann går til Trine. Ok. Mm-mm. Mm. Det går til Trine, moi. Min Seimann går til Carl. Passer godt at, at Trine får Seimann fra meg når hele Lurat har... Bursdag i morgen, det passer jo bra. Var det intentional, ja. Eller var det ikke? Ja, vi blir 61 år, så da får hun en seimann til 61-årsdagen. Det er jeg sikkert glad for. Ja, veldig, veldig glad for. Og så er det score da. Jeg har lagt meg på en 8 av 10. Ja, vet du hva? Det har jeg god. Oi, oi, oi. Da blir denne episoden en 8 av 10. Mm-hmm. Og vi går egentlig stadig ned og siden over, men på 8,8. Ja, men vi får håpe at neste episode Høyt Spill kanskje kan løfte den opp, eller vil den dale ned igjen? Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre her på podcast. Ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med oss to som sitter her, og hundrevis av flotte andre gartenfortelever. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn du kan dele dine felles interesser med i introduksjonsrummet vårt, eller bare prate generelt skitprat i hovedchatrummet vårt. Og hvis du har vært på innspilling, kjenner noen som har vært på innspilling, som kanskje har en historie, noen bilder, videoer, whatever, send det til oss på bjerkeveien@nordremedia.no. Og jeg er Enda Mathias. Og jeg er Enda Robin. Og dette har vært Bjerkeveien 12. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian, og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.